Hei, velkommen til økonominyhetene i dag fra teknisk analyse av ACG og Svan, i tillegg til Statoil, indeksene og brentoljen. Aller først skal vi starte med utviklingen på Oslo Børs, der blant annet det nå utmerker seg i dag. Hovedindeksen er akkurat nå temmelig flatt. Ja, vi har hatt en litt rar og litt dårlig dag, fordi at børsen har vært ned hele tiden, og mellom 0,5% og 1%, og akkurat da liksom nå vi satte i gang her, så var det omtrent null på børsen, altså hele da nedgangen var tatt igjen. Og det har litt sammenheng, tror jeg, med det som har skjedd i Europa, fordi at de europeiske børsene har vært ganske mye ned i dag, rundt 1% alle sammen, og børsen i Asia var i natt også ned, så jeg tror at i Asia så var man liksom usikker på en ting gjennom verdensøkonomien, men også hvordan de amerikanske børsene ville slå ut etter at man da fikk den der helsereformen på plass, ikke sant? Den var nå, den ble vedtatt. Og så hvordan ville markedet reagere på det? Og det tror jeg på en måte forstyrret Europabørsen en del. Og det la også en viss dempe på Oslo Børs. Så har vi satt opp styringsrenten i India. Ja, okay, ja da, men altså, det tror jeg ingen bryr seg om. Men jeg tror man bryr seg om hva som har skjedd i USA. Altså ville på en måte investorene kanskje flykte fra børsen fordi at de mente at Obamas helsereform var, altså det var jo helt komisk å se på debatten i går. Det var mange som snakket om at nå kom kommunismen og sosialismen i USA, fordi man får en helsereform som skaffer 30 millioner mennesker en skikkelig helsedekning. Men den usikkerheten var der hele tiden. Og så etter hvert som da USA kom i gang, så viste det at Dow Jones gikk opp. Altså, nå ligger Dow Jones opp rundt 0,4% eller sånn nå. Og da tror jeg på en måte at investorene i Europa tenkte, vel, det blir ikke noen krise i Amerika nå fordi man har fått reformen på plass. Og så begynte da de europeiske børsene å bli litt bedre, og altså fallet var litt mindre enn det var da, ikke på pluss. Og så snudde da Oslo Børs også da fra ganske kraftig minus til null akkurat nå. Alt som er av helse- og farmasiaksjer i USA peker jo pilene opp for så langt i dag. Ja, jeg antar det at man regner med at det blir økt aktivitet og penger, men du var inne på det nå. Og det er kanskje den aksjen av et par som da har vært veldig mye moro med, fordi at det nå er jo noe som traderen er veldig mye inne i, og den er jo opp 8%. Og det skyldes da at et arabisk oljeselskap, hvor da arabere fra Saudi-Arabia og Emiratene sammen har et oljeselskap, og det skal visstnok være veldig seriøse og ordentlige personer, selskaper og enkeltpersoner og arabere. Og de har jo vært interessert i DNO før, og husker vi fleipet med det før jul, om at liksom, de ville ha en stor post, og DNO-ledelsen gikk ut og sa det at det her er det noen kjøpere som skal kjøpe veldig mye, og vi oppfattet det som et forsøk på å drive opp kursen, ikke sant? Litt useriøst kanskje. Og så satt DNO da med en post, en beholdning av egne aksjer, og sist DNO var omsatt i forrige uke, så vidt jeg husker rett, så var det altså 6,50 kroner eller sånn nå, og disse araberne har da kjøpt den posten som DNO eier av egne aksjer, har de kjøpt da for 7,35 kroner per aksje. Og det gjør at den arabiske gruppen har da 20% av selskapet, og så samtidig Berge Larsen har jo solgt en del aksjer til at de er nå en stor gruppering, og man snakker om styreverv og kommer inn i selskapet og være med å bestemme. Slik at det førte jo da den kursen opp, men ikke mer enn altså 8% da. Så kursen har gått da fra den siste noteringen på 6,50 kroner, eller 6,55 rundt der, til da 7,35, og så ligger kursen litt under det nå. Så disse araberne betalte åpenbart en betydelig overkurs for å få tak i denne store posten, og da måtte det altså over 7 kroner. Er det positivt eller er det negativt at DNO selger? Jeg tror det er bra at de selger. Altså, sitte med en sånn stor egen post og trade den ut og inn litt og prøve å bli mistenkeliggjort fordi at man driver og pleier markedet, da, som man sier, ikke sant? Og styrer kursen litt opp og ned. Det er useriøst, og det tror jeg DNO-ledelsen og aksjonærene har fått unngjelde for. Og det skaper da en så stor usikkerhet om DNO at det, altså, de burde ikke være sånn. Altså, en ting er at selskapene kjøper egne aksjer fordi man synes at aksjen er billig. Og så sitter man, så har de masse penger, og så kan de gjøre hva de vil. Men her er det åpenbart, jeg får slik jeg sette, så har det vært en sånn kurspleieøye med, som vi kaller det. Og det er ikke noe bra. Og så har selskapet sikkert godt av å få inn da noen som har penger, hvis de har penger nok, og som sitter på en betydelig andel. Og så er det jo litt snort at det kommer et arabisk selskap med eiere i Saudi-Arabia og Emiratene som kjøper et norsk oljeselskap. For man skulle jo tro at de kanskje vet mer om hva kurderne tenker og hva de tenker i Irak, i Bagdad, ikke sant? Og hvilke rettigheter vil DNO få, når får de lov å eksportere oljen, til hvilken pris og hvilken skatt skal de betale, ikke sant? Så man tror da for dette araber at de vet mer enn oss, vi som sitter oppe i Steinrøsa her oppe. Og det er kanskje riktig, så jeg tror at egentlig så er dette positivt for DNO-aksjonærene. Du nevnte helsereformen som ble vedtatt i natt norsk tid i USA. Vi skal få litt mer om den. This legislation will not fix everything that ails our healthcare system, but it moves us decisively in the right direction. Etter en lang dragkamp har president Barack Obama nå fortalt i land et av sine største politiske prosjekter.
I natt norsk tid stemte et knapt flertall i representantenes hus for den amerikanske helsereformen. 219 kongressrepresentanter stemte for forslaget, mens 212 stemte nei. Den omstridte reformen innebærer de største endringene i USAs helsevesen på over 40 år. For første gang vil flertallet av amerikanere bli pålagt å skaffe seg helseforsikring, samtidig som enkelte grupper vil få offentlig støtte til å dekke premien. Today we will heal this land, and we will vote for the healthcare bill. It is not an unfunded mandate. Reformen ble vedtatt etter en opphetet debatt i representantenes hus. Helt fra starten av har reformplanene møtt sterk motstand fra konservative amerikanere. Republikanerne mener reformen innebærer for mye statlig innblanding i den private helsesektoren. Alle de republikanske representantene stemte imot reformen. I tillegg demonstrerte en rekke motstandere utenfor Kongressen. If they pass this, it will be considered a mandate probably by the current leadership to do pretty much whatever it wants. Reformforslaget blir nå sendt til presidenten selv, som skal signere det. Deretter gjenstår bare en siste avstemning i senatet, hvor reformen etter alt å dømme vil gå igjennom. In the end, what this day represents is another stone firmly laid in the foundation of the American dream. Tonight we answered the call of history as so many generations of Americans have before us. Ja, tilbake til det norske aksjemarkedet og Oslo Børs. En aksje vi nødt til å trekke fram, Stein Ove, tror vi du får holde deg fast. Det Hurtigruten. Nå den altså opp over 14%, står i 6 kroner og 90 øre. Ja, og der har vi nå lært at det veldig enkelt. For hvert øre den aksjen går, så blir Trygve Hegnar 1 million kroner rikere. Såpass, ja. Såpass. Ikke nå, dårlig. Nå blir jeg flau. Men ikke kommet noen spesielle nyheter rundt aksjen i dag, i hvert fall som vi vet om. Nei, men når den stiger såpass mye, så er det ikke, sannsynligvis ikke i hvert fall bare tradere. Det er klart at tradere kan jo leke seg med aksjen og kanskje drive kursen opp, men når den stiger såpass mye på en dag, så kan det tenkes at det er noen som prøver å få en litt større post. Hvis det ikke, så høres det nesten litt rart ut at den stiger så mye i løpet av en dag. Tilbake til andre aksjer som du kan uttale deg om, Trygve. Noe annet du har lagt merke til i aksjemarkedet i dag, utenom DNO? Nei, av de andre aksjene så synes jeg ikke det var så veldig mye. Altså, det meste har vært pluss minus null, nettopp fordi at når indeksen har vært litt ned og så nå ligger på null, så blir det liksom pluss minus null. Så det eneste som man kunne si var at vi fikk igjen en bekreftelse på at når oljeprisen går litt ned, ikke så mye ned, men oljeprisen har vært ned sånn i $79 fatet, opp under $80 fatet for lettoljen, så slår det ut med å få Statoil med en gang. Og vi sa at Statoil har vært ned 1% i dag. Og det kan ikke skyldes noe annet enn at liksom det var plutselig usikkerhet om oljeprisen. Den har tendert litt nedover, så kom den seg litt oppover på slutten av dagen. Men det ser ut som oljeprisen på en måte nå har mistet det 80-tallet. Fordi det stor usikkerhet om da det som skjer i Hellas, at det smitter på resten av Europa. Er det slik at nå verdensøkonomien ikke får fart igjen, som mange har trodd? De fleste har trodd. Nesten alle norske analytikere og rådgiver har sagt at det blir full fart, og nå har vi opp, og børsen skal masse opp, og så videre. Men det i kombinasjon med den usikkerhet som lå over en helsereform i USA, så har det vært mye usikkerhet, ikke sant? Og hvis folk tror at ikke verdensøkonomien tar av, at det ikke er så behov for så mye olje, så vil oljeprisen drifte ned, og da drifter også Statoil stort sett ned. Altså stort sett ned, så har vi en dårlig dag på oljeprisen, så er det negativt for Statoil. Nå er ikke det at oljeprisen ligger på $79 per fat, det er ikke noen sånn stor katastrofe, det er ikke stor fall, men det er nok til, tror jeg, at Statoil er ned 1% i dag, og det er det eneste selskapet jeg så, det liksom 1% ned som betyr noe, eller så var det pluss minus null på de fleste aksjene, bortsett fra den du nevnte. Og så er det litt morsomt å se også sammenhengen mellom oljeprisen og dollarkursen, i hvert fall mot den norske kroner. Vi ser at den i dag har altså nesten i 6 kroner igjen, 5,98 på det høyeste. Og hvis vi ser bare noen dager tilbake i forrige uke, så var den nede så vidt under 5,80, altså nede på 5,79. Det er det store svingningen.